Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Yes, dag nummer to med her, og i dag så tenkte vi som så da, at vi skal prøve å være ja, produktive da, og ikke bare sitte og dingle og ikke gjøre noe. Så det jeg gjør i dag, jeg har vært ute på en liten tur, jeg har sjekket de andre jordluten, men jeg er oppe og sjekket her. Dette er jo det jordet som han, entreprenøren, hadde sådd for meg før vi kom, så jeg bare ser over her, og dette ser jo innenfor ut det. Vi er tidlig på den enda da. Vi er jo på mid-spring, så det vil ikke begynne å gro noe her litt, på litt enda. Så det ser innenfor ut. I dag så lufter jeg 250-treen min. Jeg synes dette her er en fabelaktig, artig traktor, så jeg tenkte jeg skulle bruke den i dag da. Så da har vi fått sett over her, så skal vi sjekke neste jord uten meg med, før vi havner borte hos en Kevin. Det er jo på tur ned til han, så det er jo helt greit. Dette jordet her har jeg drevet og tenkt på at jeg skulle fått pløyd opp, også få sådd opp. Så hvis ikke Kevin har veldig mye han skal gjøre i dag, som han vil ha hjulpet til, så tenker jeg at jeg begynner med det der da. Så da skal vi bare komme oss ned her, skal vi se. Den humpen her, den har jeg til med forferdelig i traktoren. Skal vi se, det er vel inn her, ja. Se her, du. Her oppe så er det vel sådd vete og solsikke, hvis ikke jeg husker alldeles feil. Så her skal det vel være vete. Og så, hvis vi bare tar og jogger litt fort ned på her, så er dette her solsikke. Og det ser jo ut til det at det er gøtt gjødsel og slike ting, så jeg tror dette er kjent å bli bra på. Her er det veldig tungvint å drive på, fordi at disse her linjuten, den veieren til skiaisen, held veldig rått. Så vi kommer nok til å måtte kjøre ned om og rundt inne her da. Men det bringer meg over til en annen ting da, og det er jo det at jeg må jo kjøpe meg en skurtresker. Og skurtreskeren jeg skal ha, eller må ha da, den må ha effekt, altså den må ha hestekrefter. Fordi at der bakkappen der kan vi ikke drive og kjøre med noe småtteri. Så vi får se hvordan det ender. Så skal vi se, ta opp akkurat her, så ser vi litt mer. Så det skal bli morosomt fremover nå, å kunne begynne å høste inn til gris, og også i hvert fall å få inn gris. Jeg gleder meg voldsomt mye til det. Sånn, skal vi kjøre bort en cabin, se hva han driver med. Oh, ja du! Jeg satt der og så på andre ting. Han går ikke så fort denne her, han går i 34, men det er greit nok til å være en slik liten traktor. Her er jeg litt slik skeptisk, altså gang på gang, fordi her kan det plutselig dukke opp folk. Skal vi se. Det var opp her. Ja, det var det. Skal vi se hva han driver med, kanskje vi får vekten i dag. At den ligger og søv. Og så var det inn her. Ja, da. Det var rett riktig, vet du. Skal vi se da. Bilen altså er her. Da tror jeg den er inne. Kan bare ta og parkere traktor og alt det her, så da er jeg nok hjemme. Sånn. Må se da. Kanskje jeg skal ta opp akkurat min når det føsregner, så ikke traktoren blir blaut inni. Sånn. Skal vi se da. Men får vi gå porten hans da. Han var altså bestemt på det der og der. Du, han har montert porten feil vei, han da. Jeg hører noe. Stemmer det? Vi får banke på. Hva ser du? Ingen hjemme? Banke på egentlig da. Hva er han driver med? Er du låst her da? Nei, det var det ikke. Neimen! Hvor er han henne da? Er den oppe? Nei. Jeg synes jeg hører noe. Kan det stemme? Å, jaså, ja. Så er det. Med ingen tak på. Det er en drime. Vi får vente på den her, da.
Han kommer runda rundt. Det der må være blaut og kaldt, det. Å, herregud. Nå forstår han sånn Sirius, da. Han er så blind. Han så ikke, se, han blinker med lys. Det er i hvert fall bra, da. Du! Hallo? Fy flate. Vet du at du holdt på å kjøre med retning? Ja, jeg så det. Jeg satt jo akkurat her, jo. Fy flate. Hæ? Tror du jeg er blind, eller? Ja, det så sånn ut. Ja, så. Kjører du Bauer? Ja. Det er vel. Det kan være med det, da. Ja, det kan du gjøre. Fy flate. Skal jeg tørre av dette her, da? Ja. Blir det bløtt? Ja, jeg skulle til å si det at nå blir blaut, Kevin. Hvorfor... Du, en liten ja? Har du sånn der rake? Det har jeg. Kan jeg låne? Ja. Skal du gjøre mye i dag? Jeg skal rake det, så skal jeg lage bunn, tenkte jeg. Ja. Jeg har rake, og jeg har presse også, jeg. Ja, da kommer jeg til det, da. Så hvis du vil, så kan for eksempel du rake og jeg presse, eller omvendt. Ja, det kan du gjerne gjøre. Så blir det bra, det. Yes. No problem. Fy flate, dette her ser ut. Lol, ass. Skal vi se her. Hvor mye er det du egentlig har meint etter å slå? Hva er det her? Ok. Ja, da er det greit. Skal vi kjøre ned til meg i fellesskap da, og hente utstyr? Ja, det synes vi greier det. Fy flotte. Så jeg sitter og holder meg fast da, jeg er livredd der. Nå vet du, nå går jeg fremtidig sauen glad. Skal du ha en sau, ja? Ja, skal det etter hvert. Det er bra. Har du, ja, du kan jo ha bunta inn i skuret da, så du slipper at du er rødt nå. Ja, jeg tenkte det. Har du bunteklo, da? Nei, det har jeg ikke. Det tror jeg faktisk ikke jeg har eller annet når jeg tenker meg om. Nei. Men det er jo slik du kan bare kjøpe, da. Ja. Oe! Ja, det sa jeg også. Du bomma! Jeg så det! Åh, det synes jeg er morsomt når du bommer. Ja, faen, nå har du jo kommenteret på det, hvis du vet. Yes! Jeg synes det alltid er morsomt å kommentere hva Kevin driver med. Det er det morsomste og mest underholdningsverdien jeg får å finne. Er det litt for meg? Åh, nei da, det synes du bare er helt topp. Åh, du, den var litt svært, den traktoren din, den slåmaskinen der. Du synes det, ja. Nå steiler du ikke her. Nei, jeg skal inn og høre deg. Jeg går til, jeg. Det tør ikke jeg være med på. Jo. Nei! Jo, det gjør du. Nei, det tør jeg ikke. Der, ja. Skal ikke du ha bunta din der, da? Jo, det er plass til alt i det her, da. Ok. Ja. Nei, det var en kul traktor. Fy flate og detaljert den er, da. En ny opppussel. Det kan godt være. Du har jo kjørt på Tommy, du, da! Ja. Åh, jeg får ikke lov å flate, ass. Jeg må irritere meg. Au, jamen! Hva er det her? Vil du ikke være her, hvordan det blir dere fremover? Det kan du gjøre, da. Skal vi se værmeldingen. I dag, klokka 9 regn, klokka 12 regn, mens det er opphold utover. Bra. Og så er det regnet, så vi kan fikse dette, men vi har det litt travelt. Ja. Au! Det er greit. Da gjør vi det. Ikke noe av her nå. Men da skal jeg og Kevin, jeg skal få med meg bort av traktoren, skal jeg bytte traktor, ta med meg pressa, og så kan han få hente seg rive, så skal jeg presse før den, og så skal vi komme oss i gang, og da når vi er tilbake satt, og vi begynner med dette her, så kan jeg ta og sette deg i gang at da, for denne vegkjøringen nå i dag, det er ikke noe vi trenger. Så da, bare se oss med når vi er klar. Sånn. Da er det, har vi kommet frem, så nå vil man kjøring drive med meg, men det er jo greit nok. Her er traktoren min. Det er veldig dumt, ass. Ja. 8340 power shift, og denne her er virkelig skrudd opp, og det hører du ikke på tomgangen. Hør på dette. Rakrør og styr og stell, så denne her skal bli artig den nå i dag, og prøve oss å presse foretekken min med. Yes. Så må vi se da.
Bare å begynne. Jeg må snu her, jeg. Er det så smalt der borte? Hm? Er det så smalt der borte? Du må begynne der borte. Ja. For du begynte å rake av innkjøringen. Yes. Skal vi se. Der. Og sånn. Nå skal vi begynne å presse her, vet du. Det er veldig kjekt med den pressen, vet du hva det er? Nei. Hun presser noe voldsomt fort. Gjør du det? Ja. Jeg kjører jo i 15. Oi. Så dette er innenfor. Bra. Skal vi se her da. Der. Også så fine bunter, se på dette. Oi, oi, oi. Her er det saker. Bare vi blir ferdig med nøytringen, noen som har slett å sitte og svinge, så blir jeg veldig glad i. Ja. Der kom du, ja. Yes. Så som de kan se, innenfor arbeid, altså. Hvor mange bunter er det du har et formål om at du får, Kevin? Kanskje rundt 10? Jeg tror du får mer enn 10. Jeg har ikke tatt ytringen, og har tatt 2 nå. Åja. Oh, så at dere ser ut til å kunne begynne for det. Ja, jo mer og bedre. Har du kjøpt utstyr til å... har du kjøpt utstyr til å kunne ta bunter dine med? Jeg har ikke gjort det. Nå kjører jeg. Du må ned på en tur på butikken i dag også, du. Ja, ja. Må jeg. Nå stikker den munten her av, altså. Gjør det? Ja, nå ligger den opp på ranken der, som du skal kjøre på etterpå. Ja, jeg bare dytter på den igjen. Ja, gjør det. Alle tre, herregud mye det her, ja. Ja, jeg vet det. Jeg skal sjekke hvor mange tusen liter bunter inne er. Du driver jo fortsatt å kjøre rundt i ring, du også. Jeg gjør det hele tiden. Det blir jo tungvint å presse. Ja, for deg, ja. For meg, ja. Ja. Du skal jo tenke på meg. Nei. Jo. Kan kjøre opp med her, jeg. Sånn. Her. Oi, jeg så på deg nå at hjullagret på pressa mi er godkjent for 40 km i timen. Og traktoren min gjør nesten 60 når jeg kjører. Fy. Det er ikke bra. Nei, men det går bra. Ja da. Wow. Der var den dumme bunten der, ja. Bare så. Dytte med tøyen litt fint med lastapparatet med. Sånn! Jeg setter den opp sånn står det, Kevin. Gjør det. Det blir jo kanskje, jeg vet ikke hvor du skal håndtere deg med. Dette her kan du bli håndtere med buntepigg, kanskje? Ja, jeg tenkte vel på det. Dette som men ikke du skal... Men da må vi bruke forden din, tror jeg. Ja, ja, det går bra. No problem. Ja, bra. Du kan få kjøre en du, hvis du vil. Ja, jeg skal dere hente henge, jeg tror jeg, da. Det kan du gjøre. Du kan jo ha på bunter på den tralla di. Ja, det kan jeg vel. Også hvis du skal bruke pigg på lastapparatet, så er det jo bare å hente en der. Ja, men jeg har ikke noe hente mer. Ah, sånn da, forstår jeg. Du kan jo ringe til den der langballen da, og høre om han vil komme opp med noe, tror jeg. Ja, kanskje det. Jeg kan sende en melding, ja. Gjør det. Send en melding, og så spør du om han kan komme opp med det. Det skal jeg. For sånn. Jeg kan tenke meg at han kommer sikkert opp med en bunte pigg til han. Jeg håper det. Skal vi se her, hva er det han nummeret har sagt? Langballe, langballe, skal vi se. Det er her, vet du. Vi må se. Wow! Jeg er snart ferdig, ikke min. Ja, det er bra. Det er sent. Det er bra. Da kommer han garantert opp med han. Men du må prate med butikkmannen da, slik at han ikke må kjøpe for det. Ja da, det skal jeg gjøre. Sånn. Da har jeg... Ja, kanskje det er 2-3 bunter til? Ja. Det er bra. Det var gøy at det ikke var turtøy du skulle til å lage i dag når det begynte å regne så fælt. Ja, det hadde vært faktisk med det. Det går an dette her også, så det... Ikke noe problem. Jeg vet ikke, jeg har målt du fuktigheten i bakken før du begynte, eller? Nei. Nei. Det kunne jeg tenke meg. Lol. Han skal hente nøtt. Og det er bra, det. Ingen problem.
Nå kan du bare få låne Forden, du. Forden. Har du ikke lastet traktor, du vel? Nei. Det burde du vel kjøpe det. Vil du ta min tilbake da, eller igjen? Valter han? Ja, ja, kan du gjøre det. Hvor du kommer deg hjem. Og så kan jeg vare her og se på at du sanker bunt, det, altså. Ja, det kan du. Nei, lastet traktor, det har jeg ikke. Eller jeg har den her, men jeg har ikke satt på den da. Nei. Der kommer du, ja. Skulle til å si at det der kom han med piggen din. Han har stropp, det er jo veldig fint, den trenger her. Ja. Men da er jeg helt suveren å kjøre bunt på den. Hva er det, ja? Jeg har gjort det før. Skal jeg parkere til det hølet her? Her kan det stå. Jeg tror ikke det blir, blir en bunt til på det verslet som ligger nå. Men har du flaks, så gjør du det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fikk jeg da. 8? 8, ja. Ja, det ble det også, for det, nå er jeg siste grasrekka, og da er jeg presset 50%, tror jeg. Ja. Ja, nei. 52%. Ja, greit. Sånn. Kan jeg parkere presset? Så du har fått inn bunta dine. Ja, gjør det. Jeg står noe tak her og venter til den kommer. Det kan du gjøre. Hører du lyden på traktoren min? Ja. Bråker veldig. Hør nå når du går ned på tomgang. Hører du det der? Sjert. Åh, for en fantastisk kul traktor. Vi må se her da. Fatoren min da. Kom igjen da. Der. Lol. Ja, ja. Ja, nei, men vi skal vente på han der langballen med oss, bare se oss med når han har kommet. Åh, hvor blir det til han der da, Kevin? Han var på vei, så han ringte akkurat til meg nå. Ok. Går skal sauer inn og gå her også? Nei, ikke der. Det er Kevin! Blinkeblering, blinkeblering. Her er det akkurat sånn bestilt, vet du. Yes. Du, han kjører på piggen din! Oi! Ja. Ja, ja. Takk skal du ha. Han dro med seg piggen bort dit, han. Det gjorde den. Kvelte traktoren gjorde den, da. Slapp ned fra høyden oppe her, og datt den rett ned i kulen. Jeg tror han der hadde det travelt. Ja, det tror jeg, da. Skal vi se her da, på Kevin. Men du, henger det kan jeg bare drite i da. Ja, det kan du. Skal jeg bare inn der så. Skal vi se nå da, om Ford min klarer å... Herregud for en Ford. Du må ikke bruke så mye gas da, vet du. De fjøl. Pass på bunnen. Fjøl. Du, ikke kjør så fort her da. Jeg gjør ikke det jeg. La det få låne denne overpowered traktoren der, noe av det dummeste jeg har gjort, tror jeg. Nei. Jeg tar om tid til å høre det. Se på han der bruker den formen. Jeg står oppe her, jeg tror jeg så slipper jeg at du kjører på meg i hvert fall. Pressa mi! Hva er det nå da? Du kjørte jo nesten i pressa mi da, du må jo se hva du driver med, mann. Ja, nesten, men det var ikke nær. Fy flott, ass. Nesten er ikke det så fort. Da jeg sa bunta var jo ikke noe for den traktoren der da. Nei, det var ingenting. Hva er det du gjør deg for? Du holdt ikke på å kjøre på din egen grindestol. Nei, nå får du gi det. Nå kan folk skrive i kommentarfeltet hva det er lurt å lete av Kevin for å løte å låne den sterkeste traktoren jeg har. Ja, sier han da. Og da kjenner jeg til å si at du skulle egentlig kjøre 253. Ja. Det går. Ja, så der ja. Det er lasteapparat på den mini-traktoren min. Jeg har bare ikke kommet så langt at jeg har sett på brakket av den. Åja, ok. Fy flate. Kjørte du borti at nå? Nei. Fy flate. Hører du den powershift-kassa inn, eller? Jeg hører det. Du! Hva er det?
Dårlig du er, ass. Hva er det nå, da? Du stabler jo nesten ikke bunta dine. Ja, men jeg har en annen plan, skjønner du. Du har det, ja. Jeg skal få meg avvant, så skal jeg stable dem ordentlig på der. Ja, da kunne du jo kjørt deg inn av vant også. Ja, det gikk jeg ikke. For det har jeg ikke her nå. Det tar jeg senere når du har dratt hjem. Han kjører ut utstyr også, så det er bare å prate med han hvis du trenger. Bunt! Din gjøk! Hvor er det bunt? Alle meg låner bort formen min til Kevin, ass. Jo. Nei, du kjører den jo så hardt. Jeg gjør jo ikke det. Flat, ass. Kjem en uttatt, vet du. Gjerne, spirrvip. Kan du være stille nå? Nei. Jeg er kommentarleser, ok? Det har jeg merket. Kommentator heter jeg ikke kommentarleser. Leser så kløner. Wah! Så du det? Jeg så det, ja. Svartrøyken velt, og etter så begynner girkassa kvinen, og så kommer du. Kjørte i garasjen din, ja. Nei. Jeg så jo da at du traff veggen. Asj. Kevin, tror du jeg er blind? Ja, men du så feil. Det gjorde jeg ikke, det. Er det ikke noe spant? Når du påstår at du ikke kjører traktoren min hardt? Ja. Spinn var ute når du vender gir. Jeg kan ikke bremse, da. Jeg burde til å kjøpe meg en slekan i bakgrunnstrekker også, Kevin. Ja. Det synes jeg du kan gjøre. Kan du få låne bakgrunnstrekkeren min så mye du vil? Ja. Flott. Nå kan du ikke skrive i kommentarfeltet hvor mange minutter brukte Kevin på å kjøre inn 8 bunt. Med den traktoren der. Er det mange, synes du? Nei, du har brukt veldig kort tid, for du bruker jo den traktoren min, så det jomer jo. Jeg er effektiv, vet du, på jobben. Svartrøyken velt, og så er du spent en ny bunt. Også. Kjem du at? Jeg synes du kjem, du. Hvorfor har du ikke egentlig bare tatt to og to i buntepiggen? Går ikke. Jo. Det tar alt for lang tid å drive med tull her, bare klønnende greier. Dette går kjempefort her. Men vi skulle jo ha kjøpt et slik bakløfter. Vi hadde hatt med sin 3 og 3. Ja, ja. Jeg jøgger kjøp meg. Dette, se frem. Jeg står oppe her, så hvis du kjører inn med, så har du kjørt inn din egen henger, din klovn. Nei. Der, ja. Fint, du klønner. Wee! Bommer gjør du også! Wee! Bikken din, klovn! Der, ja. Der. Skal jeg ta med hengeren ut samtidig? Da flytter jeg med. Gjerne, Thor. Gjerne med? Det er du som kjører traktoren min sønder og sammen. Du som har gjerne traktor. Ja, jeg hadde egentlig ikke meint at du skulle kjøre den, da. Å, nei. Men jeg skal kjøre... Ute der! Der er plass. Men jeg skal kjøpe AMT, for at jeg vet det ligger en på nett, som er bakgrunnstrekker. Ja, det vil jeg veldig gjerne bruke. Kan ta til ja. Piggen min. Takk for hjelp, da. Ta til piggen din, så ikke tenker jeg. Ja, da, ja, da, ja, da, ja, da. Jeg skal ha med meg hjemme og pressa meg, vet du. Gjør det. Men Kevin, ja. Vil du begynne med bort med herv? Herv? Ta med retraktoren din, og så hjelper du meg med det ene jordet. Hvem av dem? Hm? Hvem av dem? Valter han? Ja. Ja. Den er altså sprekk. Ja. Hva er det du driver med opp her med traktoren min? Jeg må ta av buntepiggen, da. Sånn. Er du redd, eller ikke? Ja! Du er så pingende til det, jeg kommer til. Du, stopp med traktoren min! Jeg skal jo ta av buntepiggen, da. Fy forlåt, ass. Vær så god. Jo, takk. Jeg tror ikke han langballet brukte den like hardt, når han brukte den. Nei, tror ikke jeg heller. Sånn. Kjør i valter, ja da. Det kan du gjøre. Har du herve til meg? Ja, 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 herve hjemme. Ok. Nå er det rot her også. Har du rota nå? La meg stenge porten. Hæ, traktoren! Hæ, hva du gjør? Drep meg, du da. Reste frem!
you. Ja, nei, men jeg og Kevin, vi skal komme oss bort ordentlig litt, men også bare se oss, men nå er jeg klar. Det er ikke bråk bak mer. Barn. Barn. Ja, nå er jeg og Kevin i gang. Jeg tek bare å rense ytteringen, slik at den blir sånn jeg vil ha den. Og så skal han så herve opp resten. Jeg er litt usikker. Jeg tror ikke at vi får tid til å så i dag, altså. For vi har brukt ganske lang tid til å øke sola ned hos Kevin i dag. Det er bra, det. Fylde så hos meg også. Og så det er innenfor det, da, mener jeg, da. Det er ikke ofte du har vært hos meg så lenge før. Nei, det er ikke det. Fløyer helt inn åt her. Stapper den din. Denne her vegen opp til det skuret skal jeg ha sett i gang, da. Så det er ikke at jeg kan... parker det litt i skuret mitt oppe her også. Er det silo i bunnen der? Det tror jeg faktisk. Ja. Hva bruker det da? Sånn, nå trenger ikke herve mer, for nå... Nei, fløye mer, for nå har jeg fått ytringen min, så kan bare Kevin fikse ferdig resten. Nei, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Ikke alt, bare noe. Ja, det ser jeg. Det var derfor jeg skulle være etter det. Ja. Men da kan du bare herve, du Kevin, og så pløyer jeg der du bommer, og så bare herver du opp til slutt. Ja, det gjør jeg. Med... Hva synes du kan mest om til traktoren i dag? Synes du kan mest om Kevin sin, eller? Den har vi jo sett på, men jeg synes den traktoren din er så fantastisk fin. Min? Mhm. Ja. Altran, ja. Den A-serien er jo kruttegod. Ja, ja. Det er kul. Skal vi se da, skal vi kjøre etter og se om det er mer vi må rette opp her. Det er ganger bra her, ser jeg. Her er du, ja. Der er du bort på her. Ja, ta en titt. Der, ja. Bare ta helt inn til stammeren, så det er fordi jeg var mistet om det her. Sånn. Der. Jeg kan ta litt mer på denne midtpløyingen her, da, til du kommer ned igjen. Ja. For du må jo pløye en herve over der uansett, så. Er det mer her bort, da? Ja, jeg kommer. Fy flate av den Forden min går, altså. Den her også. Han drar så veldig. Mhm. Det er moro. Det er akkurat det der. Skal vi se hva du hadde bommet ennå? Nede i bom. Der, ja. Jeg ser det, jeg ser det. Jeg skal fix. Da har du sin. Sånn. Sånn, ja. Og nå da, når vi ga oss med... ga oss med noe der hos Kevin. Ja. Da skulle det jo selvsagt slutte å regne, da. Ja, ikke sant? Det er typisk det. Så... ja, ja. Men da har vi fått tatt inn... blatt gras til den. Jeg lurer på noe ting, jeg. Ja. Skal bare sjekke værmeldingen. Gjør det. I morgen... nei. Ikke? I morgen er meldt regn. Og lørdag sol. Mm. Søndag sol, mandag regn, torsdag regn, onsdag regn. Skal du lage det høy? Nei. Skal du bare se på værmeldingen? Ja. Ok. Tid skal du begynne å spire og gro her, Kevin. Du, jeg vet. Hvor på der er du på siden der? Her er jeg, ja. Hva har du der, da? Her har jeg mais. Det kan ta noe tid, ja. Ja, jeg var bekymret for det. Men går det lang tid før avlinga mi begynner å komme i gang, så gjør jeg det enkelt, og da bare kjøper jeg bare inn mjøl, og fôrer grisen med mjøl. Det er ikke bare enn det. Nei, det kan du gjøre. Var det mørkt her? Ja, jeg ser det. Oh-oh. Hei, hei. Hei, hei. Jeg ser at jeg har parkert traktoren min egentlig litt dumt, midt i vegen. Ja. Så jeg håper ikke han langballen kommer i 200 nå, da. Fikeren trer traktoren min. Ja, flyr vekk. Så her, ja. Det blir bra som dere pokker den, dette. Skal du ha ut på her, da? Der kommer jeg til å så mer mais. Enda mer? For det er kun jorda her, ja, mais. Må ikke at du har den grisen, du, da. Yes. Så nå er grisen etter jo mais som bærer rakkeren. Ja, jeg tror den til oss. Kevin? Yes?
du var borte i traktoren din, du. Nei, nå. Det er sant. Si det. Det er faktisk helt sant. Her oppe kan jeg ha litt forskjellig utstyr, vet du. For det kan ikke være silo her, eller er det det? Jo. Er det ikke det? Det er ikke mye jagge med prøve her gang. Tror du det er det? Litt natt, herving. Yes, det er fint det å drive litt når det er mørkt, da. Det! Ikke lyser ja. Her, nei, ræva ville ikke lyse det. Jo, det ville hver dag. Fy flatt. Så. Det der er bare en turre humoren til meg og Kevin, slik at folk er klar over det. Ja, ja, ja. Ikke spring rundt her og film meg. Jo, jeg må jo se på det. Du burde sette opp arbeidslysene dine bakover, da. Det har ikke. Jo. Nei. Det har du vel? Nei, pæra gikk. Pæra gikk, du. Det er fire pære bak der. Jeg har igjen, ja. Da er jeg på to lys fremover. Og ingen bak. Nei. Åh, lol. Trenger jeg se bak, da? Ja. Sånn, ja. Nei, men jeg og Kevin skal gjøre oss ferdig med oss. Når vi er ferdige, skal vi komme oss ned til meg, kable til utstyret, og så kan vi ete oss med alt i dag med, ettersom at vi må ned dit og ta til utstyr. Ja, ja. Neste gang så må jeg starte opp dagen med å så her, og når jeg har sådd her, så er jeg egentlig ganske klar for gris. Så da får vi se, kanskje jeg kjøper inn noe, jeg er litt usikker, men ja, og så må vi prioritere den vegen, så jeg må kontakte han der langballet også. Gjør det. Yes. Nei, men da skal jeg og Kevin gjøre oss ferdige med, og så bare se oss med etterpå. Åh, det er mørkt. Jeg glemte håndbrekk! Åh, sånn. Herregud. Skal vi gå inn? Ja, du må jo si fra det da, herregud. Ja, men jeg så ikke at traktoren din trillet i. Gjorde du ikke det? Nei, nei. Herregud, vi angst det. Du vil legge pudding. Nei, du er pudding. Oi! Jeg tror jeg burde ha litt mer utelampe borte ved huset mitt, det. Ja. Lodde bak bimben! Fy flate, ass. Nei! Hatt du da? Åja! Plutselig kommer den elgen her. Ja. Jeg får den ikke igjen der, da. Hei! Sabotør, du. Du! Du er mørkt. Ikke det, oi, her var det mørkt. Ja, du hadde jo slått av lyset mitt, så. Nå, ja. Hva vil du ha i dag, da? Ann. Du skal få pøls og potetstappe. Jeg skal ha ann. Nei, du får ikke noe ann hos meg. Jeg går i senga di. Du skal få pøls og potetstappe. Jeg står i senga di. Du, gå ut av senga mi! Nei. Du har møkk under skoene. Gå ut. Nei. Nå tipper jeg deg, Reva. Nei. Hvor er du nå? Du er inne her, ja. Kevin! Ja? Din utvasket dott sa på døra mi. Kom da. Sånn. Nå! Oi, det er mørkt av et vindu her, ja. Det er ekkelt. Her. Kevin? Ja? Bam, bam, bam! Ah! Ja, jeg skal lage pølse og potetstappe, skal jeg fôre han der. Så er vi tilbake til neste gang. Da kommer jeg til å prioritere veg. Jeg har et par veger jeg skal prioritere. Yes. Og så skal jeg så. Så jeg kommer nok sikkert garantert til å begynne å så oppe der før en han Knut dukker opp. Og så får vi få den jævlen Kevin da, så han kan være med. Han kan egentlig få løte å kjøre rulle i morgen, når jeg tenker meg om. Oi, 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 oi. Så du kan rulle når jeg sover, du vet du. Ja. Yes, yes. Nei, men da tror jeg sier det slik at Kevin skal få si ha det først. Ha det bra. Yes, yes. Frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra. Ha det bra.